I dag så er det andre Lamosnakk, det vil si at vi har samlet bydelen og byens innbyggere til å fortelle oss litt og ha dialog sammen med oss som jobber i kommunen, også at vi sammen ser på hvordan vi kan utvikle bydelen. Vi er nødt til å ha med oss innbyggerne sitt syn på egen bydel for å vite hva vi skal gjøre i dette samtingen. Ja, det synes jeg er veldig bra, for at vi har jo egentlig bedt om det i årevis. At vi måtte få hjelp av storsamfunnet til å forbedre mange utfordringer i bydelen. For det er ikke å legge skjul på at vi har hatt til dels store utfordringer. 25% av innbyggerne flytter jo hvert år, og det i seg selv er et faresignal. Vi har masse barnehageunger, men få skolebarn. Det er egentlig et bilde på det hele. Første møte vi hadde her, så var jeg litt sånn, ja ja, vi har noe hørt før om medvirkning, det er bare på papiret, og det er bare for at man skal skrive og si at ja, vi har hatt et møte og vi har hatt litt medvirkning. Men når vi kom i dag, og også på forrige møte, så fikk jeg mer og mer følelsen av at dette er reelt. Det er et ønske om at vi som bor i bydelen skal ta en aktiv del i å være med og påvirke og dra lasset og skape. Vi ble jo engasjert til å gjøre forskjellige ting. Vi satt ikke bare og tok imot informasjon, men vi fikk være med på å utforme. Og det hadde de evaluering på, og det viste de oss nå i dag. Resultatet av det vi hadde, de forskjellige gruppene hadde kommet frem til. Da. Så vi så liksom vitsen med at vi jobbet med det. Jeg synes det er veldig bra at Lademoen er satsingsområdet. Det er en veldig spesiell bydel, for det skjer veldig mye veldig fort, og så er det ganske store kontraster her. Det er både et urbant område med mye fine kvaliteter, og så har det noen utfordringer som kan bli noe positivt hvis man klarer å gjøre noe bra med det mangfoldet som er her. Da. For eksempel det som nå snakker om nytt bydelsbibliotek kan være en kjempebra ressurs da, for å kunne møtes uten at det er pengene som bestemmer om en kan det. Satsingen her er jo til for dem som bor her i dag. Og det er jo deres nærmiljø vi skal jobbe med. Og det er ikke sånn at noen av vi som kommune skal komme inn her og jobbe med en bydel og gjøre det en fin og fjong uten at bydelen får være med og si hva de ønsker med bydelen. Sånn at innbyggerne er på en måte både en sparringspartner, men også en reell partner. Da. De skal også gjøre masse ting, og vi skal bare støtte dem egentlig. Jeg har troa på den måten å jobbe på med medvirkning fra første stund. Så ja, jeg har troa.